Jo, du satt bare og så på puppene sine. Nei, jeg gjorde ikke det. Du var jo deg selv. Ja, jeg var det. Du spilte jo opp, og du så jo opp på puppene. I dag så har jeg med meg min lillebror igjen. Hei, velkommen til Retro Spill. I dag skal vi spille Rocket League. Altså, dette her er et veldig nytt spill, så dette her tror jeg nesten du må fortelle meg om. Det er veldig gøy. Det handler om biler som spiller fotball. Og så er det akkurat som fotball, bare det med biler som skal fann i mål. Så vi styrer et helt lag med biler, eller? Nei, du styrer den bilen du er nå, den der med politilampa. Ja, ok, så vi styrer én. En hver. En hver. Vi spiller online mot folk i verden, ikke sant? Det skal vi, whoop, whoop, whoop. Hvordan er kontrollene på dette spillet? Forklar meg. Denne speeder du med. Ja. Og så B. Ja. Tar du nitro. Og så hopper du med A. Du kan hoppe? Ja. Hva er dette liksom Batmobil, det her? Batmobil? Hva er det for noe? Det er bilen til Batman. Det der? Ja, det ser ut som bilen til Batman. Faen, svart hvis det går. 2 mot 2? Ja. Og vi spiller sammen da? Ja, vi er på lag sammen lag. Vi er på lag, ok. Vi går på oransje lag da. Jeg føler at med de nye spillene så er det mye venting. Ja, hvis du spiller online, da kan det ta litt tid for å finne en match. Ja, nå joiner du jo. Boom! Skal jeg stå bak? Og være forsvar? Ja, være forsvar. Åh, ballen kommer! Åh, nå er jeg til venstre, og du er til høyre, ikke sant? Ja. Åh! Forsvar! Åh, nå skårer! Nå skårer! Nå skårer! Åh! Ja da! Jeg er svei. Det var skikkelig ondt. Jeg tror det føltes ut som at det var en ugle som nappet meg i fingeren. Du kjører på. Nei, jeg hopper! Jeg er redda. Bra. Vi skal klare oss. Ja, jeg fløy rett i mål til fienden. Nei, de skårer! Au! Tusen takk, det var en fyr som dyttet meg mot ballen, men så fikk jeg skårt. Man kan kjøre opp på taket. Ja, hvis du har nitro hele tiden. Hvis det hadde vært evig nitro, kunne du ha kjørt i tak. Kanskje hele tiden, nesten. Det er ganske kult. Jeg husker ikke, var det i fjor som dette her spillet var så populært? Det var kanskje 2 år siden. Dette her spillet var så sinnssykt populært. Jeg så at alle på YouTube drev oss og spilte det. Prebs & Dennis spiller dette her, de synes det er veldig gøy. Og de er veldig kule. Prebs & Dennis? Hæ? Hvem i alle dager er Prebs & Dennis? Jeg tror ikke Preben og Dennis. Vet du ikke hvem de er? Nei. De er norske utebrød. Ja, hvem er de? De lager jo lørdagskos, de lager Minecraft-videoer. Ok. De har masse forskjellige Pokémon Go. Nei, helvete. Hva er det du sier for noe? Er de bedre enn meg, liksom? De har jo over 1000, liksom. Hæ, seriøst? Ja! Så det jeg må gjøre da, for å få masse abonnenter, er å bare spille Minecraft og Rocket League, er det det du prøver å si? Jeg sier... kanskje GTA med sånn... Å spille online siden... GTA? Ja, det er mange som liker å spille online GTA, siden Prebs & Dennis, de gjør det veldig ofte. Det folk gjør er å spille Minecraft og spille GTA og Rocket League. Ja, det er noen litt populære spill. Ja, ok. Så kanskje jeg bare skal slutte å spille retrospill og heller spille Minecraft og sånne ting? Neida, du må jo ikke slutte med det! Synes du dette her er gøyere enn fotball? Ja. Vanlig fotball, for dette her hadde vært sykt gøy å se på. Han hadde vært mye krasjing for de folkene som styrer denne bilen her, da. Tenk nå at bilen sprenger da, hvis du krasjer så hardt noen. Ja, men er det ekte biler? Er det ikke bare radiostyrte biler? Jeg vet ikke om han tar first person her, da, for å se om du er et menneske inne. Nei! De er så gode! Er det de som er for dårlige? De knuses jo. Jeg tror kanskje det er vi som er litt dårlige. Det er kanskje meg som er så dårlig. Det er ikke bare de selv, Chris. Er det ikke? Nei. Jeg synes jo du er så mye bedre enn meg. Jesus Christ! For jeg var i forsvaret, så jeg glemte helt å spille i forsvaret. Det var gøy i går, Chris. I går så var vi på museum og spilte masse forskjellige spill. Det var så dritgøy, og nå tar jeg nitro og flyr rett i taket, fordi nå begynner jeg å bli litt forbannet.
Fortell, hvilket spill var det vi spilte da? Vi spilte... Det er spillet sånn litt sånn boksspill og sånn forskjellig. Du testet Oculus Rift, det. Hæ? Oculus Rift, sånn brille. Ja, det var jo sykt kult. Hva var det du, hva var det du spilte for nå? Det var en sånn dame som man skulle kjøre med en sånn bil i verdensrommel på en måte. Ok. Og sånn, er det sånn laser eller lava der, som du må kjøre forbi. Hva, synes du det var gøy? Ja, det var veldig gøy, og hun der dame hadde pupper, så det var litt irriterende. Når du satt med brillene på, så satt du bare og så ned, og... Nei! Jo, du satt bare og så på puppene sine. Nei, jeg gjorde ikke det! Du var jo deg selv! Ja, jeg var det. Du spilte og opp, og du så jo opp på puppene! Ja, jeg gjorde det. Kanskje vi skal ta 3 mot 3, siden da har vi en på vårt lag. Ok, nå. Skjerp i oss! Ja, nå skal vi skjerpe oss. Ta det sammen! Ok, skal du kjøre på, så skal jeg forsvare, eller? Nei, bare begge to går på. Siden... Hell nei! Nydelig. Vi er jo 3, så. Ja, er vi 3? Ja! Det er en... Hvor er den andre? Han er jo kjørt jo på han jo! Og den var kul, Chris. Jeg håper han er god, han der. Nei! Her er du så god varm! Her er du så... Nei! Ja, han der fyren, han etter nytt, altså! Nei! Jeg skorte! Backflip! Oi! Se, det er sånn trekk... Preps, Dennis, jeg skulle til å si det. Ja. At det er et trekk de pleier å gjøre. De pleier å hoppe mot speedboost og ta backflip. Hoppe? Åja, ok. Se, de kjører normalt, og så hopper de og tar backflip. Åh, nice! Så en... I mål! Åh, det var så close! Nei! Det er vanskelig å ha kontroll på disse bilene. Ok, de er med mål vårt! Med deg, vi trenger hjelp. Han andre bare dytter borte med den idioten. Han hjelper oss, Chris! Nei, det gjør han ikke, fordi at nå skårte de andre. Se, hva gjorde han? Han dytter borte med deg! Jeg hadde tenkt å ta han vekk! Se hva den idioten gjør. Se nå. Han er ikke mye til hjelp. Se nå. Han dytter meg. Men dust. Nei! Forsvitt han i vann! Nei! Jeg trodde jeg var dårlig, men han er jo ræv av vampyren. Se. Enda et selvmål. Komplett idiot! Ser du, jeg prøver helt å redde helt på slutten! Og så kommer jeg av idioten! Nei! Sprengte de det? Sprang det? Men det går bra! Ah! Ja, vi skårer! Kom! Ja! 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 Nei, skårer de igjen nå? Ah! Ok, nå har vi 1 minutt på oss på å score 2 mål. Det kan vi klare. Ai! Han er idiot! Bare skjøyt med en hjørne! Han er jo helt vild. Han tenker bare på seg selv. Han bare, åha, jeg er så flink! Åha, jeg er komplett jækkel! Hva skal jeg... Ai! OMG! Nei, skal vi gi oss? Ja, da gir vi oss for ja. Selv om vi tappte, så var det jo gøy. Så var det fikk. Retroball. Kul! Men hva synes du om Rocket League, da? Det er veldig gøy. Den kampen her var så dum, Ostens. Han der idioten! Vi skylder på han. Ja, det var hans feil at vi tappte. Var han der kinesisk, eller? Enda en vits! Kaka! Jeg tar tåren. Åh, takk. Tusen takk for at du så på. Og husk å abonner og tommel opp. Håper dere er snille, da er det supere. Ha det bra! Ha det bra!